Hallo! Jeg har begynt å strekke litt mer ut og trene litt mer bevegelighet i hoftene mine. Og jeg har alltid hatt lyst til å kunne stå i spagaten, i jentespagaten altså. Så jeg tenkte å prøve dette nå på film og se om jeg klarer det. Hvis jeg klarer det, hurra, da blir det en seiersvideo der jeg kan vise at jeg kan stå i spagat. Hvis jeg ikke klarer det, så får jeg trene enda mer og prøve en gang til, eller opp til flere ganger til, til jeg klarer det. Så, here goes. Jeg håper dere ser noe. Nei. Det er noen centimeter der. Hvis dere ser noe, det vet jeg jo ikke. Ok, klarte det ikke. Skal fortsette å trene på det. Kommer tilbake til dere når jeg nå finner ut at jeg skal prøve igjen og se om jeg klarer det. Kanskje du har lyst til å prøve å la meg trene bevegelighet og øve på å gå ned på gaten, så skal jeg klare det her. Vi ses senere, og ha det! You know you'll find a way, be who you are, don't be ashamed now.